nå klokken 12, og vi har gått inn i 2015, og jeg ønsker alle et riktig godt nyttår. Men her kan man altså ikke se gjennom tåka her jeg står i Oslo. Hele Oslo er tåkelagt. Og det er kanskje en stor mening med at vi nå på det nye året går inn i en tåkedis som er enda verre enn fjorårets, der vi skal få oppleve å måtte våkne opp av den tåka som vi har vært omgitt av i flere år nå. Da tenker jeg politisk. Da tenker jeg på alt dette bedrag og lureriet, alle disse kriminelle forholdene vi har vært gjenstand for, vi nordmenn, den norske befolkning, av disse folkevalgte, når det gjelder den norske økonomi, når det gjelder oljepenger og mye, mye mer. Og jeg tror at 2015 blir året der alt vil skje på en gang, rett etter hverandre, der vi får den ene oppvekkeren etter den andre, som skal sette sine vare med i de fleste av oss. I hvert fall den store prosenten av småbarnsfamilier, eldre mennesker, svakstilte grupper, syke mennesker, og de som går på trygd, blant annet. Det skal spares mye mer, og det kommer til å gå utover alle disse gruppene. Og så vil folk reagere. De vil komme seg ut, de vil gjerne ut av denne tåkedisen som ligger over Oslo by, og kanskje over andre byer også. Og reagere mot det som skjer, som jeg sier, er hidden, altså. Det som skjer bak kulissene, stortingskulissene, og de som styrer dette landet her, norske myndigheter, de vil reagere mange og sette foten ned, kanskje også gjøre opprør mot alt som kommer til å skje på løpende fot etter hverandre. Så mitt ønske til meg selv dette året her, det er jo det at jeg holder øynene godt åpent, uansett hvor jeg befinner meg, uansett hva som skjer, hva som skrives om gjennom norsk media. Og til dere andre så sier jeg, ikke la dere lure. Dette samfunnet vil bedras. Og ellers så håper dere tar godt vare på helsen og godt vare på hverandre. Både deres egen familie som alle andre der ute.